Og så må jeg jo takke dere. Takk for all den varme og støtte som jeg opplever fra partiet, fra LO, fra AUF. Det betyr utrolig mye. Jeg gleder meg enormt til alt vi skal gjøre sammen framover. Til samlinga og skoleringa, til karbonadesmørbrød og kaffekoppa, til den gode praten, til å fortsette å jobbe tett sammen med dere i pilotkommuneprosjektet. For meg er jo dere ikke bare partifeller og kollegaer, dere er jo gode venner. Jeg skulle veldig gjerne ha gitt dere alle sammen en god klem, og det gjelder også deg, Jens. Og så må jeg innrømme, jeg gleder meg enormt til kampen for å vinne valget. Vi skal sammen konfrontere Høyre og FRP med konsekvensene av deres politikk. Vi skal fortelle sammen til folk i Norge om den fantastiske politikken vi har utformet her. Og vi skal snakke sammen til folks hjerter om våre verdier, om fellesskapet, om muligheter for alle. Jeg gleder meg intenst til smilene som skal bre seg rundt omkring på valgvakene våre i landet natta den 14. september, når vi får våre folk inn i posisjoner. Men jeg gleder meg alt enda mer til de smilene hos dem som vil merke forandringene i livet, fordi våre folk overtar posisjonene i Norge. Smilet hos gutten som sliter med lesinga, og som får en lærer med litt mer tid til å hjelpe. Smile hos hun som har grua seg til hver skoledag og endelig får en helsesøster som lytter, eller smile hos den gamle som ikke trenger å gru for at omsorgen ikke er der når den trengs. Ikke bare der vi gjenvelges, men også der vi kaster Høyre ut av kontorene og overtar. Raimond, Harald og Kristin selvfølgelig. Men også Cecilie i Stavanger, Mette i Kristiansand, Robin i Porsgrunn, Eva i Ålesund, Monica i Alta, Ida i Bodø, Roar i Steinkjer, Masud i Drammen og mange, mange flere. Vi kan klare alle disse valgene hvis vi vil, og hvis vi jobber hardt nok for det. Da vi forberedte oss til kommunevalgkamp i 2011 på våren, så kom det en e-post til Næringsdepartementet. Der sto det: «Kjære godeste Trond Giske, jeg er Gisem Dogan, vi har møttes på landsmøtet, som bevis vedlegger jeg dette bildet med smilene sitt. Jeg jobber knallhardt for å presentere Arbeiderpartiet best mulig, og vil intervjue deg på video om skolepolitikk for å vise det til klassen. I siste setning skriver Gisem: «Jeg skal sammen med Sør-Trøndelag AUF jobbe knallhardt for å vinne valget i år.» Gisem var en av de yngste vi mistet på Utøya den 22. juli. Vi måtte gå inn i valgkampen uten henne. Men vi lovte, vi gjorde det, kjære venner, at vi aldri skulle glemme. Det som brant i hjertene som sluttet å slå, lever videre i oss. Filmen fra Utøya i går viste deg Frode Grytten beskriver. Ferja skal frakte flere bankende hjerter over. Telta skal bli slått opp på grønt gras. Morgonsola skal kysse øya vaken. Hei, hei, på tide å stå opp og endre været. Det skal vi gjøre sammen.